Ja, nå har det blitt lyst. Og jeg skal inn der igjen på samme sted. Det ikke så mørkt da. Det noen timer senere, men jeg fremdeles her. Og nå ser det som det letter litt i været da. Og det deilig. Jeg så ingenting. Det var som å kjøre inn I en vegg. Med lys og snø. Og bli helt blendet, så jeg må bare konse og fokusere på snøkantene. Eller så ser man ingenting. Så begynner det å bli litt sliten opp I hodet nå. Ha en herlig lørdag.